Nasjonale trafikksikkerhetsprisen tar vare på livet. Her skal vi også i dag markere at det er den europeiske trafikksikkerhetsdagen EDVARD. European Day Without Any Road Death. Den markerer vi her i samarbeid med UP. Vi er nå samlet her i bygda vår, Kvinesdal, som ligger i et område som vi kaller for Lister. Og i dette området vil jeg påstå at vi kan, at vi finner noen av de fineste folkene i hele Norge. Det samme som Stavanger sier om at bygda er, den blir vakker og vågal. Det kan nemlig også sies om folket her. Vi er vennlige, og vi er vakre, og vi er vågale. Noen vil si at vi kanskje er litt ille også. Men vi har blitt skjenket her, og det er de folkene som vi er i dag. Og Norge ble en selvstendig nasjon i 1905. Var vi det fattigste landet i hele Europa. Og vi, i dette området her, mellom Kristiansand og Stavanger, var det fattigste området i det fattigste landet. Men i de siste 10 årene har Norge blitt kåret til det rikeste og beste landet å bo i. Og SSB og andre bedrifter, de ser på området mellom Kristiansand og Stavanger som et av de mest lukrative områdene å investere i. I dette området her, med dette folket, var det at meg og Liv Ellen opplevde å miste vår datter for 19 år siden. Og da er det godt å være midt oppi et folk som omfavner deg, varmer deg, støtter deg, sånn som du. Nå er vi her, og vi er så heldige som bor i dette landet her. Og jeg vet at de som kommer etter meg kommer til å si noe om hvor heldige vi er her. Men med enkle holdninger så kan vi forlenge vårt liv med å gjøre 4 ting og avstå ifra 1 ting. Hvis vi holder fartsgrenser, folkens, så sier undersøkelsen at 50% av de som dør i trafikken kjører for fort. For det andre, bruker vi bilbeltet, så har vi 45% større sjanse for å overleve. For det tredje, bruker vi sykkelhjelm, så viser undersøkelsen at 3 av 5 bruk refleks. Du har 85% større sjanse for å bli sett når du bruker refleks. Og så er det 5. Du ikke gjør, som vi ikke skal gjøre. Ikke bruke mobiltelefonen når du kjører. Kjører du i 80 km/t, så legger du bak deg 24 meter uten å ha sett på veien. Har du da kjørt i 4 sekunder med å se på mobilen, så har du nesten kjørt i 100 meter uten at du har sett på veien. Kanskje med lille jenta di i baksetet. Er det jo sånn med trafikksikkerhetsarbeid? Vi må stå sammen. Hele bygda. Den prisen vi fikk, den deler vi med alle gode krefter i Kvinesdal kommune.
Det ingen enkelmanns prestasjon som skal ha ære for det eller det. Det summen av de tingene som vi gjør. Og jeg må bare si, det noe jeg stolt av, så det å ha innbyggere i Kvinesdal som har bankende hjerte for å prøve å gjøre en forskjell for mennesker. Det handler om å ta de rette på de rette tidspunkter. Og derfor å se at disse menneskene, sånn som Jan Egil og Liv Ellen, bruker tid og krefter på å gjøre denne forskjellen, det bare helt fantastisk. Og den organisasjonen tar vare på livet. Den bredden av kompetanse, han har nevnt noen navn her, men vi har utrolig med flinke folk å gjøre. Og jo fagmessig inn i dette. Kvinnedøler som engasjerer seg, for de ønsker å ha en nullvisjon, med null drepte og null varige skadde i trafikken. Darling, I have a confession to make before you leave. And oh darling, say you listen like you never did, like you never will. Just say it's only for today, 'cause tomorrow you will stay. På vegne av samferdselsdepartementet så vil jeg først og fremst si tusen takk for denne prisen. Det betyr mye for samferdselsdepartementet å motta denne prisen. Som en anerkjennelse for det langsiktige målrettede trafikksikkerhetsarbeidet som gjøres innenfor veitrafikksikkerhet, så skal jeg være helt ærlig, det ekstra gøy å motta den her i Kvinesdal. Så ser jeg mange står der ute og har det litt kaldt. Jeg har skrevet masse ord jeg hadde lyst til å fortelle i dag. Men jeg kan jo hoppe litt i tallen min, sånn at dere slipper å fryse. Det jeg er opptatt av å få frem er at aldri i moderne tid så har det vært så få som omkommer i trafikken som i fjor. Samtidig så skal vi ta inn over oss det at over 600 ble hardt skadd, og mange ble skadd av de ulykkene som var i trafikken. Og samtidig, som det ble nevnt her i stad fra UB-sjefen, så er dette mye statistikk og tall, men bak de 106 så er det mange personer og familier som står igjen. Og sånn sett så skal vi fortsatt jobbe hardt for å nå målene våre, som er at det skal være null drepte og null hardt skadde i trafikken i fremtiden. Samtidig så skal vi glede oss over den positive trenden som vi ser. Nullvisjonen er fundamentet for trafikksikkerhetsarbeidet. Og stadig bedre trafikksikkerhet er en viktig ting for denne regjeringen å jobbe for. Det er et høyt prioritert område. Det ble nevnt tungtransportbiler. Jeg var på tungtransportkontroll med Statens vegvesen i Romsdalen i går for å se hvordan de jobber i hele landet for å sikre at de kjøretøyene som er ute på veien våre er trygge. Og det som var ekstra spennende der er at den samlingen var sammen med våre nordiske venner i Sverige og Danmark, for at de også skal ta lærdom av oss, og forhåpentligvis at vi også kan plukke opp noe i hvordan de jobber over landegrensene. Det viktigste er at vi samarbeider på tvers for å oppnå trafikksikkerhet. Det det jeg har lyst til å legge vekt på, det at vi samarbeider på tvers, jeg nevnte landegrenser, men også alle de aktørene som jobber sammen under vår fane og andre faner, finner sammen for å sikre at vi oppnår trygghet i trafikken. Det ikke så mye som skal til. Bruk bilbelte.
Følg fartsgrensen, vær edru, vær utvilt, vær oppmerksom. Og også det å sikre lasten I bilen. Jeg selv blant de småbarnsfedrene som har fått beskjed av min syvåring I baksetet, at pappa kikket du på telefonen nå, det ikke greit. Og når du får det fra et barn, så gjør det noe med deg ved at du innser hvor viktig det å hele tiden være oppmerksom I trafikken. Følge med, for det minste ting kan gjøre at du mister kontrollen. Vi har kampanjer, vi har oppmerksomhet rundt det, og dere bidrar her nå I dag til å sette dette tema på dagsorden, og det gleder meg veldig.